Der pleier alltid mamma å stå på verandaen og rope «Jesha!» Det er mat, det er lekser, ditt og datten, så da bare løper jeg hjem til meg. Jeg synes at man aldri skal ta fotball alt for seriøs når man er så ung. Jeg hadde det alltid gøy å komme hjem fra skolen, gjorde lekser og kastet sekken hjemme og fikk meg litt mat og spilte fotball til sola gikk ned og mamma stod på verandaen og ropte meg inn. Et annet råd er å bare trene hardt og ikke fokusere så mye på alt det tullet. Jeg ser mange unge gutter og jenter som sitter mye på iPad og iPhone nå til dags. Det hadde ikke vi i den tiden. Og alt jeg hadde var en fotball og et par fotballsko som jeg koste meg med. Og det har vel gjort til at jeg sitter her i dag og snakker med deg. Kan jeg bli med? Hvor? Og spille med dere. Jeg kan være reserve. Kan være reserve? Ja. Hvis du er skadet, jeg skal spille for deg. Jeg skal si til Per Mathias. Når jeg var yngre, så spilte vi alltid når vi var flere på banen. Og spilte både 2 mot 2 og 1 mot 1 mot ett mål. Og 7 mot 7 over en hel 7-bane. Men så fort, det er ikke alltid alle tok telefonen og svarte på ringklokka når jeg ringte på døra og ville ha med folk ut og spille fotball. Så da pleide jeg å dra alene på banen og ta med skjegler og gå inn og skjegler og skyte litt på mål og trikse litt og føre ball. Og jeg hadde det alltid gøy, og det var liksom min utvei da, når jeg ikke hadde noe annet å gjøre. Og siden jeg er enebarn og ikke har noen søster og bror å leke med den tiden, så var liksom ballen min lillebror som jeg kunne leke med da. Et skudd! Jeg kan ta en straffe, så står alle i mål. Ja! Må vi ta en ny, eller?